President, takk til saksordfører for godt innlegg og god gjennomgang og godt arbeid. Det er jo slik at det er en gjentagende øvelse å diskutere fjerning av odels- og åsetesretten i grunnloven for oss som har vært her noen perioder. Det er en gjenganger. Det vekker også sterke følelser, og det er mulig å skjønne, spesielt for de som direkte berøres av det. Det skjønner jeg godt. Både odels- og åsetesretten har lange tradisjoner i norsk historie. Ja, det er faktisk en av våre lengstlevende institutter. Odelsretten har tradisjon helt tilbake til landskapslovene på slutten av 1000-tallet, og har vært i grunnloven siden starten i 1814. Denne lange historien gjør det ikke enkelt å endre på det. Men den lange historien kan kanskje også være et signal om at en endring bør kunne vurderes, hva den nå skulle lande på. Og jeg skal ikke holde et langt innlegg, president, men vil gjerne forklare hvorfor Høyre i dag ikke støtter å fjerne dette fra grunnloven, som vi noen ganger før har støttet. Høyre mener nemlig at odelsloven, som jo regulerer det i neste linje, burde endres til kun å gjelde for etterkommere etter nåværende eiere. Og på den bakgrunnen så synes vi det er naturlig å fremme et forslag til regjeringen om å utrede behovet for å gjøre endringer i grunnloven for å kunne gjennomføre en slik endring i odelsloven. Og det vil Høyre følge opp her i salen. Be regjeringen utrede det. Og når den utredningen foreligger, vil vi så eventuelt fremme et forslag om nødvendige endringer av grunnloven. Så med det som bakgrunn støtter vi altså ikke forslaget som er til behandling i dag.